Løb, Nikolaj! Løb! Run. Nå, Nikolaj, hva er det vi driver med? Det er det du som skal forklare meg, tror jeg. Jeg bare blir med deg, for ja. Moroskyld. Vi er på så... tur. Her er bygden. Skal vi gå Torfinnsbu nå? Og så ta det derfra. Snakk om 10 timer hver dag. 10 timer? 12, i hvert fall. Det er du klar for, Nikolaj. Blir skuffet hvis ikke vi overholder det, altså. Ja. Så da får vi holde dere oppdatert underveis. Da er klokka cirka 7. Vi har gått i 6 timer. Vi har hatt litt pauser. Vi kommer jo da fra bygden. Her er bygden. Det er innerst i bygden. Kommer vi fra. Vi har gått langs vannet. Nå er Nikolaj ute på tur og slipper bjørnungene ut av hiet, som det heter. Skal vi gå opp på åsen her, opp til 1500, slå opp leir av et vann opp der. Så det blir, jeg tror det blir en fin kveld og fin natt. Vi gleder oss til å slappe litt etter hvert. Ja, Nikolaj, dag 2. Hva tenker du så langt? Jeg tenker at vi fortsatt er alt for naive. Vi må presse oss selv mer. Så du ser, jeg i går la på meg en god bunt med energi. Du kan ikke holde på med disse der barna dine. Det holder ikke. Så hvis du skal klare den stigningen der oppe, vi skal da opp, skal vi se, hvor blir det? Skare bak her. Ganske bratt. Vi har gått 2 timer i dag. Vært litt snø, mye vind, men litt sol også. Så det er herlig. Går det bra? Nå er det vær og vind. Ganske heftig. Men nå er vi på toppen her. Rett over kulen der, så skal vi raste litt. Ta en liten pause. Det er litt dårlig med utsikt, med tanke på at det er tåke. Men det stopper ikke oss. Ja, Nikolaj, nå har vi 4 timer ute i dag 2. Hva tenker du? Jeg tenker at vi må gjøre det her i 4 timer til. Ja, det går an det. Det går an det, Henrik. Jeg tenker at det blir bra. Jeg tenker at det blir hardt. Hardt skal det bli. Hardt skal det være. Det blir gøy. Ned dalen der skal vi. Så går vi mot Gjende. Nå er det 5 timers tur og matpause. Det skal bli veldig deilig, kjenner jeg. Det skal være litt grann Thai red curry. Vegetarianer Nikolaj skal ha vegan dish. Og så er vi litt kvister oppe i vannet også, så det blir nok protein. Ja. Ikke noen problem med det. Nei. Så nå har vi 2 timer igjen. 2,5 kanskje. Til camp. Klokka er 5. Så det passer bra. Ja, Nikolaj, nå er det ikke så ille. Nå er det ganske perfekt, sier. Satt opp telt, hengekøya bak der. Gjende i lende. Og vi har... Chillen her. Akkurat spist. Og... Klar til å slappe av. Drikke litt kaffe, spise litt sjokolade. Kos oss. Kos oss, Nikolaj. Hæ? Kos oss nå. Ja, dag 2, slutt. Det er ikke, så jeg ser ut som et troll da. Men jeg er klar, jeg er alltid klar.
Ok, da det gått dag tre. Vi har gått 4 timer. Nå vi på... Ja, hvor vi nå? I hvert fall Besseggen rett frem der. Så vi skal gå ned til Gjende, eller Mummerbu nå etterpå. Og kjempe der, så nå det lunsj. Få opp stormkjøkkenet, lage litt mat. Og nyte utsikten. Det jo helt fantastisk. Vindstille her. Og ja, rundt 10 grader, så er det litt kjølig. Men overlever det. Hva tenker du, Nikolai? Tenker at det hardeste dagen så langt. Begynner å kjenne litt i beina. Men så det jo den beste utsikten vi kommer til nå, da, så langt. Synes jeg da, med det turkise vannet. Så blir det bare å få seg litt tur mat. Så venter litt, så går vi litt til, og så plutselig vi på siste dagen i morgen da. Så det kommer til å være den vanvittige følelsen når vi sitter på bussen igjen. Gøy! Åh, hardt. Siste nedstigen til Memrebu nå. Koser vi oss, Nikolai? Ja, bra. Punktum. Ja, Nico. Siste natt i telt nå. Hva tenker du etter dagens etappe? Hardt? Jeg tenker at jeg gleder meg sykt til i morgen. For det blir høydepunktet i fint vær i følge yr. Så har vi jo vært igjennom ganske mye nå, så... Ja, det har vært noe regn, og det har vært snø, og det har vært kaldt og blåst. Så kommer vi frem til det paradiset vi har vært på her nede. Og så skal det bli enda bedre i morgen, så... Og så blir det jo maks motiverende å skulle løpe frem til bussen. Ja, se om vi rekker den da. Ja. Ja, det blir bra. Det blir en bra gåtur i morgen også. Men nå er vi slitne. Og har gått 9-10 timer i dag. Ja, ikke så langt unna. Hva er det natta? Ja, det her får det bli. Ja.